Proposisjon 133 L og proposisjon 134 L markerer tidsskille i vårt militære rettsvesen. Det foreslås en lov om militær politimyndighet som erstatning for den gjeldende loven om politimyndighet i Forsvaret fra 1988. Forslaget innebærer en avvikling av den militære rettegangsordning i fred, krise og krig, og at ordningen med et særskilt militært rettsvesen bortfaller. Til grunn for dagens straffesaksordning ligger prinsipielle og praktiske hensyn. Disse hensynene er i dag lite fremtredende. Generaladvokatembedet ligger stort sett på siden av det ordinære sporet for straffesaksbehandling og har få eller ingen forutsetninger for å utføre påtalefaglig etterforskningsledelse i tråd med dagens krav fastsatt av Riksadvokaten. President, det foreslås å avvikle generaladvokatembedet som en egen etat, at samtlige oppgaver overføres til den sivile påtalemyndighet og Forsvaret. Vel å merke, president, de fleste oppgavene overføres til Forsvaret. Det har i de senere år vært en nedgang i antall militære straffesaker. De ilegges også færre refselser årlig, som medfører kontroll for generaladvokatembedet. Denne ordningen med et eget ledd i påtalemyndigheten, som kun er påtalemyndighet i straffesaker, er på mange måter et unntak fra den ordinære strukturen med enhetlig påtalemyndighet. President, det er behov for regler som sikrer en enhetlig behandling av militære og sivile straffesaker, og som sikrer at alle straffesaker behandles med samme krav til kvalitet, effektivitet og rettssikkerhet. Det militære disiplinærsystemet skal videreføres. Refselsesmidlene videreføres i det alt vesentlige, men med den viktige endring at arrest utgår som refselsesmiddel i både fredstid og krigstid. Det er flere grunner for at et militært disiplinærsystem fortsatt er nødvendig. Folkeretten stiller krav om at styrkene skal være underlagt en ansvarlig kommando og et internt disiplinærsystem som skal sørge for etterlevelse av krigens folkerett. President, den sentrale begrunnelsen om et eget militært disiplinærsystem er begrunnet ut fra behovet for å opprettholde disiplin og for å sikre et effektivt forsvar, er fortsatt gjeldende. Dette behovet kan ikke dekkes gjennom statsansattelovens sanksjonssystem. President, et sentralt punkt er forslaget om å ta ut arrest som refselsesmiddel, kanskje mer kjent som kakebu i fredstid og krigstid. Utviklingen innenfor menneskerettighetene og rettspraksis fra den europeiske menneskerettsdomstolen, EMD, har nødvendiggjort en ny vurdering av de ulike refselsesmidlene. President, arrest er suspendert av forsvarssjefen som prinsipalt refselsesmiddel i fredstid med virkning fra 1. januar 2018, blant annet begrunnet ut fra dårlig tilgang på arrestlokaler. Hovedbegrunnelsen for å avvikle arrest som refselsesmiddel er at ileggelse og krav må skje i tråd med de krav som følger EMK. For at arrest og dermed frihetsberøvelse skal være lovlig, må kravene til dom oppfylles. Det krever en kompetent og uavhengig domstol. President, vi har ingen slik i dag. Man må da enten opprette dette spesielt for arrestinstituttet, eller bestemme at arrest skal ilegges av de ordinære domstoler. Det siste er valgt som løsning. President, så må jeg til slutt bemerke og opplyse om at frihetsinnskrenkning som ikke omfatter arrest fortsatt opprettholdes. Eksempelvis forbud mot til visse tider på dagen eller hele døgnet å forlate leiren eller et fartøy. Takk.